Hallo, nå er dag 2 ferdig. Vi har skrudd ut forhjulstilling og bakhjulstilling, og ting begynner å ta form nå. Gutta, de er helt rå. Stjerneskolens tevlingsmekaniker, de er dritdyktige. Emil, kom hit da, skal vi intervjue deg litt. Jeg kommer hit til sammen. Ok, kom her. Her har vi Johan og Adam. De skrur for fullt. Johan holder på med ledningsnettet, det har han gjort i hele dag. Jeg synes ikke det går fremover i det hele tatt, men det er noe greit når jeg kommer her da. Emil, hva holder du på med? Jeg skjuler Gungjerna. Ja, Gungjerna. Han er fra Dalajerna. Ja, hvordan synes du å skru på en Peugeot? Det går over. Det går over. Det ligger ner till hyllan där. Sånn, nå er endelig dag 2 over. Nå er det bare litt rydding og... Jeg sliter med å få dem vekk fra bilen, rett og slett. Det er tessigen. Vi har tatt av bakakslingen i dag og framvagnen. Og nå holder vi på med det elektriske. Vi har funnet mange steder der vi kan lette bilen mange kilo. Og det blir jævla bra.